just going to start off in English. This is a Norwegian video, so you probably won't understand me. So I'm also going to be clicking and clacking and fiddling with this lens cap. Yes, it's very good. På mange måter så det vanskeligere enn man tror, men også lettere.
it's like det vanskeligste å slenge sammen et lag med folk som kommer til å være der fra begynnelsen til slutten. Det vanskelig å få tak i. Å finne de riktige folka. Og så finne penger til å kunne gjøre det. Og så holde motivasjonen opp. Prøvd å lage spill nå i 8-9 år, eller noe. Eller, jeg har i hvert fall prøvd seriøst i 8-9 år. Jeg har prøvd lenger enn det, men når jeg var sånn 14 år, liksom, da fikk jeg ikke så mye til. Det teller ikke så langt tilbake, men sånn 16 år, cirka. Når jeg var 16, da begynte jeg liksom å sette seg med et lag og tenke på hvordan jeg skulle gjøre det, og ser så fint ut. Da skal det en som veldig flink til å tegne. Men det ganske lett til å bare få spillet til å funke som et spill. Tower Defense også relativt lett, tenker jeg. Som tradisjonell. Der de bare følger en sti, og så kan du bygge tårn som skyter mot de. Altså det er kanskje noe av det letteste du kan lage. Så med tanke på det, så må du bare finne et eller annet som lett. For du styrer ting som for vanskelig, og som tar for lang tid, så kommer laget til å begynne å falle sammen, og folk kommer til ikke gidde. Det blir for vanskelig, rett og slett. Og det tar for lang tid for folk tiden. Jeg har akkurat jobbet på samme prosjekt i 5 år. Jeg har holdt nå på med det prosjektet jeg hadde på med i 3 år, cirka. Og det ja. Jeg vil ha sagt, 80-90% av arbeidet har blitt gjort i det siste året.
oss to år, cirka, nesten to år, å finne en programmerer som var bra nok, og som var motivert. Altså bra nok, sier jeg flink nok, altså han kunne faktisk lage det vi trengte, for det var, altså det komplisert spill. Jeg tenker jeg slutter der, egentlig. Jeg skal bare ta opp en kort video, så jeg har det.